Det var en gang tre brødre som skulle ut i verden for å friste lykken, la de ut på ferde. Ber og pålik først og aske lagt dem bak. De kongerikets eget helseforetak. Ja, kongerikets eget helseforetak. Kongen over foretaket så dem nøye an. Jeg ansetter bare den som kan. Uten dumme spørsmål og uten sure miner. Følge våre retningslinjer og våre rutiner. Følge våre retningslinjer og våre rutiner. Den første ut og per, og han var systemet tro. Helt i punkt og prikke fulgte han alt det som sto. Selv når det gikk ut over hans samvittighet, og kongen satte pris på hans effektivitet. Ja, kongen satte pris på hans effektivitet. Pål var en man ikke merket mye til. Godtok det meste og var lydig og servil. Kongen trengte øyne når han var andre steder. Og før han visste ordet at det var påblitt mellom leter. Før han visste ordet at det var påblitt mellom leter. Da Askeladden prøvde seg merket han at i foretakets menneskesyn var mennesket utelatt. Han sa fra til kongen om mentaliteten. Der tellingen overtok for kvaliteten. Tellingen overtok for kvaliteten. Men kongen han svarte med autoritet. Måltall det er vår tids kvalitet. I helseforetaket vårt må vi tjene penger. Og nå har jeg ikke behov for deg lenger. Nå har jeg ikke behov for deg lenger. Espen var på midler, tidig kontrakt, og hadde ikke mye han skulle ha sagt. Slik krevde Espen sin egen grav, og eventyret vårt det ender på nav. Ja, eventyret vårt det ender på nav. Og så kom moralen. Moralen som hører historien til, er at hvis du lykkes i vårt helsevesen vil, så kan du trygt dine skuldre senke, for du skal ikke møte.